Her ser dere et bilde av Drammen. Er det noen som kjenner seg igjen, kanskje? I Drammensområdet i dag så er det ca. 100 000 mennesker som bor. Men har du tenkt noen gang på hvorfor Drammen ligger akkurat her det ligger? Det skyldes to viktige naturressurser. En stor elv og skog. I dag skal vi følge tømmerets reise gjennom flere hundre år. Og vår tidsreise går tilbake til middelalderen. Vi starter på år 1200. På den tiden bodde de aller fleste menneskene på gård og var selvforsynt. Det vil si at de produserte det meste de trengte selv. De dyrket korn som bygg og havre, og hadde husdyr som kyr, gris, høner, sauer og geiter, som ga melk, kjøtt, egg, skinn og ull. Selv om de klarte å produsere til eget bruk, var det nødvendig å produsere mer enn det man selv trengte. For de fleste bøndene var leilendinger og måtte betale for leie av jord til storbonden. I tillegg måtte man betale skatt til kirke og kongemakt utover høymiddelalderen. For å skaffe seg penger til dette, tok folk i bruk ressursene i naturen utenfor gårdens grenser. Så i tillegg til jordbruk og husdyrhold kunne de drive med jakt, fiske og skogbruk. Over hele Norge begynte man å handle og utveksle varer. Man ga fra seg det man hadde mye av, og fikk tilbake noe man trengte. På denne måten utnyttet folk de mulighetene naturen ga dem. I Drammensområdene hadde man god tilgang på naturressurser. Derfor var det mange som valgte å bosette seg her. I middelalderen var det flere gårder på hver side av Drammenselva. Skog var en av de ressursene det fantes mye av i området. Tømmer ble benyttet til å bygge blant annet hus, båter, møbler og spiseredskaper. Det var i middelalderen at handelen med tømmer startet. De bøndene som hadde mye skog, kunne ha mer tømmer enn de selv hadde behov for. Da var det vanlig å selge og bytte tømmer mot noe de trengte. For eksempel salt. Er det noen av dere som vet hvordan man lager salt? Og hva var det de trengte salt til før? Ytterst i fjorden drev de med saltkoking. Det har de holdt på med siden år 800. Tenk, det er over 1000 år siden. Salt var et viktig konserveringsmiddel i datidens husholdning. De saltet fisk og kjøtt, og på den måten ble ikke maten så fort dårlig. Den gangen hadde de jo ikke kjøleskap eller kunstige tilsetningsstoffer som gjør at maten holder lenger. Har du smakt fenalår? Det er et resultat av den gamle måten å bevare maten på. Den pleide de å henge på stabburet, som jo var datidens form for kjøleskap. Men hvordan lagde man salt? For å produsere salt trengte man saltvann. Bøndene som bodde ved kysten hadde ubegrenset mengde av det. Men de trengte ved for å koke salt ut av vannet. Vi vet at det gikk med mye ved for å utvinne 1 tønne salt. Gårdene innerst i fjorden trengte salt for å konservere maten sin. Så de byttet eller solgte ved for å få salt. Men hvordan klarte man å frakte så mye tømmer den lange veien fra en gård i Eiker til Svelvik? Det fantes ikke tog eller lastebiler. Det fantes jo ikke veier engang. Og de store skipene kunne ikke seile på grunna inn i fjorden. Se på kartet her. Ser dere at det er noe som binder disse to stedene sammen? Ja, det er jo elva det. Elva var en viktig ressurs før, og det er den fortsatt. Siden treet flyter i vann, så kunne elva brukes til å frakte treet fra et sted til et annet ved hjelp av strømmen. Det er det som kalles fløting, men det skal vi snakke mer om i neste film. Alt tømmeret ble ikke brukt til å koke salt. Det var flere som hadde bruk for tømmeret, og den handelen var grunnen til at det ble dannet en by her. Tømmer var en etterspurt vare i både inn- og utland. Skip fant et sted ved kysten og ankre opp, og handelen foregikk direkte mellom bøndene og de som eide skipene. Men etter hvert som flere skip kom, begynte man å bruke de havnene som lå bra til,
og som hadde god tilgang på tømmer. I Drammensområdet var Kobbervik havn her på Tangen en slik havn. Ja, det er det nå ennå da. Og første gang vi hører om denne havna, det er i et brev om trelast fra 17. juni 1340. Wow, det er jo skikkelig imponerende da. Det var allerede på 1200-tallet at hollenderne kom for å kjøpe trelast. Og etter hvert kom skip fra England og andre europeiske land, og handelen økte gjennom 1300- og 1400-tallet. Skog var nemlig mangelvare ute i Europa. Der hadde man hugget for mye over lang tid. De ville ikke bare ha tømmerstokker, men også bjelker og bord. Det var mye arbeid for bøndene å kløyve tømmerstokkene og hugge bjelker, og det satte en naturlig begrensning på produksjon og eksport. Selv om havna lå i Kobbervik, var det på den andre siden av elva handelsplassen lå. I det området vi i dag kaller Bragernes, lå Brakar gård, den eldste og mest dominerende gården i området. Så når europeerne kom for å kjøpe tømmer, hadde de med seg varer som vi trengte. Her kunne bøndene fra hele Drammensområdet komme for å kjøpe og selge varer. Det kom flere skip til, og det ble byttet og solgt varer. Og det grodde fram et lite bysamfunn nedenfor gården Brakar. Men det skulle gå flere hundre år før handelen tok helt av, og man fikk et større bysamfunn. Til det så trengte man revolusjonerende teknologi og en grådig konge. Det skal dere få høre om i neste film.